Det er 17 meter tilbakevann her, og det er 7 meter. Og alt vannet som er i tanken her, det er cirka 400 liter, det er tatt 800 meter ut der på 40 meter stykke. Og det er helt ufiltrert. Litt dårlig stikk. Det på grunn av at det er små partikler i vannet. Hi and welcome to the dive show here at Atlantic Seaport. The tank you see in front of here is the 36x17, and it's 7 meters deep here. The water inside here is unfiltered seawater, taken 800 meters outside here on 40 meters depth. The reason why it's kind of mixed in here is because it's small particles and planktons, and that's because it's unfiltered. And any second now, you'll soon see the diver from your left. Feed a fish here today. I dag så det rundt 6 grader i vannet. Og på en tid her av året så det en ganske rolig periode. Og det de fleste av fiskene i tanken her i hjemme. Som du ser her nå så kom forretten. Det for å fortelle fisken at nå starter på øya. Det cirka 1 kilo per rekke som forrett i dag. Joya. Det noe som all fiskenager har sett fisk på. What is this all? That's the appetizer. That's around 1 kilo of shrimp. That gets the fish no damage. Soon, time to get better. And as you see now, diver across the left here. And he sees us as well as we see him, so you appreciate what you wear him. I'll say, also, like you also miss out, is that they take the that they're going to come. Og i den gule posen der, så det litt rart. Jeg tror ikke det er så bra. I dag så det cirka 4 kilo besitt. Og mengden varierer hele året. Så som jeg fortalte om så det veldig mye periode nå. Så det ikke så mye Да. Да, это что-то там. Это дебили, это дебили, слабичка там. Да, да, да. Бачу, на это. This is around 4 kilos today, but in the summertime we have about 18 kilos of whatever it is, so it's much less than that. And just so, what's the link? That's how we call that. Dere du ser her nå også, og med en varm sommerdag, ser du at fisken er helt annerledes sikker. Sånn som det nå, så det ikke så veldig interessert. Som du ser det her, så det en fisketype som oppe og ser. Det den fisken som mest aktiv gjennom hele fotballen. Det steier. Og den litt så kjære, med en kjøttetype langs siden. Og en fullboks på seg kan bli rundt 1,20 og 25 kilo med fullboks. The most common fish in this tank, as you see around the water now also, is the salmon. Also known as the rock salmon, the cold fish. And easy to recognize them with the silver line throughout its back here. When they are fully grown, they can grow to around 1 meter and 20 and around 25 meters. The biggest one we got in this tank now is around 18 to 19 kilos, so almost 40 kilos. Og her også en annen fisk oppe, med duvet. Nå svømmer den bak her. Det litt blasser i fargen, så har de ikke helt den samme markante streken langs ryggen. Og det mye, så ser du han på for oss å nærme det her. Og som seier, så de også i korsfamilie. Men de blir også rundt 1,20 lengde, så ikke fullt så tungt. Det er 30 kilo. Der er haien. Der ser du, nå på sveita litt mat. Det den største fisken vi har i tanken her. Og en fullvoksen hovedverk kan bli 300 kilo og 3 meter. De blir kjempestore, mens håndverkene blir bare 50 kilo.
Окей, ну там какая-то вещь есть, да, какая-то. Thank you.